Hei, kjære lyttere av Becoming. I dag har vi en helt ny type episode. Dette er faktisk aller første episode av det som jeg og Isabel kaller for Tirsdagsklubben. For back in the days, faktisk ikke så veldig lenge siden, kanskje i sommer, så begynte meg og Isabel med en greie som vi kalte for Tirsdagsklubben. Det handlet egentlig om at vi skulle møtes hver tirsdag. Noen ganger var det på FaceTime, noen ganger var vi så heldige at det var i virkeligheten. Og i Tirsdagsklubben så skulle vi dele hva vi har lært den siste uka i denne personlige livsreisen vi er på, og eventuelle ting vi måtte overkomme, eller ting vi har slitt med, så skulle vi da guide hverandre. Men siden vi leser mye bøker, vi tar online kurs, og vi hører på podcastet, så er det fint å kunne ha et forum en spesiell dag hvor vi kom sammen for å dele det vi har lært. Så vi opprettet Tirsdagsklubben. På Tirsdagsklubben så var det ikke vanlig venninneprat, og det var ikke den type ting. Det var dele hva vi har lært, og hva vi på en måte trenger hjelp til å overkomme. Og noen ganger så havner Tirsdagsklubben på en torsdag, noen ganger havner på en lørdag, noen ganger så glemte vi den helt, men selve konseptet med Tirsdagsklubben er noe som vi har trivdes svært godt i, og noe som vi nå ønsker å videreføre til podcastformat. Så nå skal du få lov til, i hvert fall andre hver tirsdag, så skal du få lov til å høre meg og Isabel dele med hverandre hva vi har lært, hva vi har måttet jobbe med, og gi hverandre tips og råd på denne deilige reisen som livet består av. Og dersom du som lytter tenker at dette her høres fint ut, så vil jeg anbefale deg å starte din egen tirsdagsklubb. Hvis du har problemer med å finne noen, så kan du gå inn på vår Instagram, som er @becomingthepodcast. Der vil du se at vi har lagt ut et bilde hvor som det står Tirsdagsklubben på, og der inne skal vi rett og slett lage en liten vennskapstråd, der du kan få lov til å finne noen i kommentarfeltet som du kan danne en sånn online tirsdagsklubb med. Kanskje det er bare en person, kanskje du har en tirsdagsklubb med mange, det gjenstår å se, men vi håper at du vil joine inn på hele dette fantastiske konseptet som da er Tirsdagsklubben. I dagens Tirsdagsklubb så skal vi snakke om julen. Hvordan du kan ta med deg de triksene og tipsene vi ga i sesong 1 inn i julen og familietid. Vi skal innom familiedynamikk, stress, press, forventninger, skam og mye mer. Fordi julen er en magisk tid for veldig mange, men ikke for alle. Og derfor har vi ønsket, eller ønsker vi, å gi deg som sier at julen kanskje er litt vanskelig. Aller først aksept og anerkjennelse for de følelsene du har, men også råd og verktøy til hvordan du kan kjenne på at julen kan bli ok allikevel. Denne episoden er nok sterkt ønsket fra meg. For jeg trenger alle disse tipsene og rådene for hvordan jeg kan gjøre min jul litt mer overlevbar. Jeg har jo de siste årene jo mer ærlig jeg har blitt med meg selv, om meg selv, jo lettere har jeg for å innrømme at jeg synes jula er kjip. Jeg synes jula har et forventningspress jeg ikke vet helt hvor det kommer fra. Jeg føler på veldig mye ensomhet i jula, til tross for at jeg ikke finnes ensom. Jeg føler på et press på hvordan huset mitt bør se ut, med tanke på at jeg er litt offentlig med huset hjem på Instagram. Og jeg føler på det som du sa innledningsvis nå, denne her tvangskosen, at nå skal vi kose oss. Så jeg har prøvd alt de siste årene for å på en måte skape den perfekte juleidyllen. I fjor så fikk jeg inn et 4 meter høyt juletre, ekte, inne i stua mi. Min søster sto oppå en barkrakk oppå kjøkkenøya mi, og danderte juletreet med forskjellige sånne grillspyd, sånne pølseklippe, for å liksom få satt ting opp på toppen av det juletreet. Jeg arrangerte julekonsert i mitt eget hjem, hvor jeg hadde en fantastisk sangerinne. På den tiden så kunne du ha 5 gjester, så jeg hadde da hun som sangerinne, og så hadde jeg andre som jeg plasserte i forskjellige plasser i huset, for å ikke spre
covid, men fortsatt har julidyll. Jeg serverte de julegløgg når de kom inn, de fikk kakao, jeg hadde stearinlys overalt, og vi da sang jula inn. Jeg inviterte til bakedaget, jeg inviterte til juleverksted, jeg gikk juleture rundt omkring i sentrum, og jeg så på julegate, jeg så julefilmer, jeg gikk i julepush, jeg gjorde alt det som skal til for å ha livets beste, og jeg var ikke skammer meg ikke over å dele dette her på Instagram også. Mens jeg innerst inne synes at det var jeg vet ikke, da jeg pakket ned juletreet som jeg gjorde første jul da, da tenkte jeg, nå har jeg fått nok, jeg klarte det, jeg pyntet, jeg gjorde alt. Da jeg pakket ned juletreet, så satt jeg bare med en følelse av at dette ønsker jeg ikke å gjøre igjen. Så spurte jeg min mann, kan vi skippe jula til neste år? Kan vi bare hoppe over den? Lat som at den ikke finnes. Og han sa selvfølgelig det kan vi gjøre. Barna skal være hos mora til neste år. No stress. Vi skipper hele jula. Så gikk jeg og tenkte på det litt og følte litt på det. Og da påska kom, så sa jeg til min familie at jula i år skal vi faktisk ikke delta. Vi skal ikke feire. Vi skal ikke pynte. Vi skal ikke kjøpe julegave. Vi skal ikke motta julegave. Vi skal ikke spise julemat. Vi skal ikke ha noen ting med jula i år. Vi fikk jo opprinnelig et hus i Spania, som vi skulle være i noen måneder over, over vinteren, blant annet da i jula. Men på grunn av jobbprosjektet og covid og alt som skjer, så har vi da tatt den avgjørelsen av å heller bli hjemme. Og da fant jeg ut at jeg skal være hjemme i desember. Altså, det føltes som jeg ble spent i en berg-og-dalbane. Jeg er livredd for berg-og-dalbane, ok? Bare det å sette meg opp i en sånn, så begynner jeg å skjelve. Så jeg følte jeg satt fastspent i en berg-og-dalbane som kun tok meg i en retning. Det var ut forbi det stupet og inn i den lupen som da kalles hjul. Og jeg hadde ingen, jeg kom ikke ut, selen kan ikke åpnes, denne greia har gått ned, denne dykk. Sant? Du vet denne som setter deg fast. Og jeg har ingen muligheter. Det eneste jeg kan, det er å feire jul. Min familie begynte å handle en julegave. De bare, å, jeg har kjøpt julegave til deg. Jeg bare, ja, men jeg skal jo ikke, nei, jeg skal jo ikke dette her. De bare, ja, har du pyntet til julen da? Nei, det, jeg har ikke pyntet til jul. Ja, men det må du. Tenk på barna. For barna er ikke hos oss i jula. De får det helt fint. De trenger ikke å ha et fullt pyntet juletre. De trenger god stemning og en familie som elsker dem. Det går helt greit. De trenger det ikke. Jo, det trenger de. Nei, de gjør ikke det. Bare, ja, men du må i hvert fall gjøre det for din egen del. Nei, jeg må ikke det. Så ja, men jeg kjøper i hvert fall julegave til deg. Ok, men jeg skal ikke delta. Så har det endt opp med at vi da faktisk skal delta. Vi skal dra på en julemiddag på julaften. Men utover det så prøver vi fortsatt å leve så vanlig som mulig og ikke kaste oss inn i alt det som jula er for at min berg-og-dalbane skal føles litt lettere. Og jeg har jo med flere anledninger prøvd å finne ut av hva i all verden er det som skjer. Har jeg noen store, dype traume? Har jeg noen kjempestore, gamle sår? Eller er det bare det at jeg er litt overarbeidet og ser på julen som enda en arbeidsoppgave som jeg bare ikke orker å ta på meg? Så jeg gleder meg veldig til dagens episode, for du som lytter nå, jeg vet ikke hva Isabel skal dele. Dette gjør meg litt, vi tar det her og nå, så jeg er veldig spent på å se om jeg kan bruke. Ingen som vet jeg kommer til å dele. Jeg er spent på hvilke verktøy jeg kan ta inn og implementere for å gjøre julia litt hyggeligere for min egen del også. Og for du som lytter og er enig i at julia kan være litt vanskelig, husk at det er bare du som bestemmer hva du gjør med julia. Du trenger ikke gjøre ting bare fordi alle andre forventer det. For husk også at hele denne becoming-prosessen, det handler om å gjøre ting på vårt vis, og gjøre ting i vårt tempo. Vær ærlig med oss selv, om oss selv, og få selvtilliten til å leve det livet som vi ønsker å leve. Becoming handler jo om hvem du er på vei til å bli. Mm. Og i episode 1 av sesong 1, så stiller vi spørsmålet, hvem er du på vei til å bli? Se for at du møter deg selv om 3 år. Og dette er et konsept som også kan tas med inn i julen. Hvor spørsmålet er, hvem ønsker du å være i julen? Ja, det har jo ikke jeg stilt meg selv i det hele tatt. Jeg tenkte, hva kan julen gjøre for meg? Hva kan julen gjøre for meg? Hvilke egenskaper ønsker du å vise julen? Hvordan ønsker du å oppføre deg?
Så i stedet for å se for at du møter Belinda om 3 år, se for at du møter en Belinda som trives med jul. Hvordan oppfører hun seg? Hvilke elementer av julen har hun valgt å ta inn? Hvordan håndterer hun de elementene hun ikke liker? Hvilke valg har hun valgt å ta for seg selv, som gjør at julen kan bli en fin opplevelse? Og hvordan definerer hun julen? For jul i seg selv er ekstremt bredt. Jeg har feiret jul i Rio, som i Brasil, hvor det når det er jul der, så er det sommer. Så det var jo 42 grader, og vi lå i et basseng. Hvor det ikke kjentes ut som jul i det hele tatt. Jeg feiret jul på fjellet, jeg feiret jul sammen med familien min i Oslo. Så jul kan være så mangt. Spørsmålet hvem ønsker du å være i julen, og hvordan ønsker du at julen skal være for deg? Jeg tror kanskje det allerede der at jeg har gjort noen sånn merkelige sånn vrangforestilling. For eksempel, det er mange ting jeg er god på her i livet, og jeg er veldig flink, synes jeg, til å lage stemning hjemme. Jeg er flink til å skape hyggelig omgivelse, hvor de som er i huset trives, og det er liksom det er god stemning. Du har jo vært hjemme hos meg, når det har vært både eksen til mannen, og svigerforeldre, og kidsene, og alle er liksom samlet, og alle er bare sånn en god stemning, sant? Hos oss er liksom, vi har en veldig, veldig moderne bonusfamilie, hvor alle er invitert. Men noe jeg ikke er veldig glad i, det er jo da for eksempel å lage mat. Og så er jeg jo heller ikke veldig glad i interiør. Jeg sier intriør, interiør. Så jeg har et pent hjem fordi at jeg er heldig og får ha mye kule samarbeid, hvor jeg blir guidet til hva slags interiør jeg burde ha. Og så har jeg søstre og mor som er veldig flinke på den type ting. De er flinke på klær, de er flinke på interiør, og de er flinke på å lage mat. Så de lærer meg de elementære tingene jeg trenger for at jeg skal trives rundt meg. Sant? Men når jeg 364 dager i året mistrives med å stå på kjøkkenet og lage mat, og mistrives med dille og dulle med interiør, hva i all verden får meg til å tro at på julaften skal jeg plutselig våkne opp og ha lyst til å stå på kjøkkenet i 7 timer, og at jeg skal bruke hele desember på å røske opp eske til eske til eske til eske til eske på å pynte hjemmet mitt? Altså for meg så føles jo det så overveldende mye at jeg blir helt sånn at dette her orker jeg faktisk ikke, og så er det nok et forventningspress om at det er sånn, det er det som skal gjøres, og jeg har et stort hus, og huset mitt er et naturlig samlingspunkt. Så folk tenker liksom at, ja, men der kan vi jo være, og Belinda er jo så flink til å stelle i stand, og ja, jeg vet ikke, men det er den første tingen jeg kan si at skurrer noe veldig, at jeg har ikke vært ærlig med meg selv om meg selv, og jeg burde nok tenkt ut en løsning der litt før. Kanskje ikke jula hadde vært så skummel hvis jeg hadde, ja, hvis jeg ikke måtte ta på meg den husmorrollen da, så mye. Men det er så fint at du tar det opp, fordi nå snakker vi om forventninger. Og jeg kategoriserer forventninger rundt jul i 3 kategorier. Egne forventninger, familiens forventninger, altså de rundt deg sine forventninger, og så har du samfunnet sine forventninger. Ja. Og samfunnet sine forventninger er at julen skal være så sinnssykt koselig. Familiens forventning er at det skal være tvangskos. Jeg kaller det tvangskos. Det er når du er pliktig til å ha det hyggelig. Det er rasj, det vet. Hvor du bare, nå skal vi kose oss, koste hva det koste vil. Du skal smile, selv om du er ute og skrike innvendig, og det er ukomfortabel, og det bare, nei, ikke riktig, men hyggelig, det skal vi faen meg ha det. Unnskyld, ikke? Nå bandt jeg, men det får være. Og så har du egne forventninger, ikke sant? Og egne forventninger, det er jo det vi tror andre tenker om oss. En som heter... Det som jeg må avbryte deg litt der, for det er veldig fint, for egne forventninger, mange tenker at det er det andre tror om oss, men nei, det er det vi tror at andre tror om oss. Veldig bra. Det er klart. En som heter, jeg tror jeg skal uttale riktig, Kvishman heter han. Han sier at frykten for hva andre tenker om oss kommer ikke fra det de faktisk tenker om oss,
men hva vi tenker om oss selv. Og hvis du har en forventning til deg selv om at hvis du skal være bra som menneske, altså din egen verd, skal være god i julen, så må du være husmor. Da har du i mine øyne mistet det litt. For da har du plassert din verdi som menneske i resultatet av det du gjør. Og ikke det faktumet at du er verdifull som menneske i det faktumet at du står opp på julaften. Det er ikke det den kalkunen eller ribben eller lutefisken eller anden eller pinnekjøttet du har stått og laget. Eller nøttesteika. Eller nøttesteken du har laget i 7 timer på julaften. Det er ikke det som gjør at du er verdig som menneske. Det som gjør at du er verdig som menneske, det er det faktumet at du er deg. Men vi er samfunnet, og vi som mennesker har en tanke om at vår verdi er basert på resultatene vi kan vise til. Så hvis du kan vise til en fantastisk julestemning hjemme, med blide mennesker som ikke lider under tvangskos, men som bare har det kjempekoselig, ikke sant? Og du har 4 meter høyt juletre, hvor juletrærne rett og slett bare skinner rett inn fra himmelen, og det kunne ikke vært noe bedre, julenissen kommer garantert på besøk gjennom pipen du ikke har, da er du verdig som menneske. Ja, og det er jo rart med det, for jeg har jo innsett dette året at jeg har hatt en veldig sånn resultatbasert kjærlighet når det kommer til min mann, at han får lov til å elske meg når jeg har gjort noe for å fortjene hans kjærlighet. Og dersom han prøver å elske meg når jeg ikke har gjort noe for å fortjene det, da skal jeg fire back. Så dette var jo du igjen, min livs, hva er du for hett for noe? Du er liksom min, du gjør alt så åpenbart for meg da. Så da du hjalp meg å forstå dette her, så klarte jo jeg å begynne å jobbe med det, og la han elske meg bare for den jeg er, ikke for hva jeg gjør. Men jeg tror nok når du sier det du sier nå, at jeg har nok veldig med julen da, hvordan skal jeg bli elsket? Og her tror jeg fra meg at det ofte er fra samfunnet, hvordan skal jeg kunne få bli elsket av samfunnet dersom jeg ikke gjør de tingene som man i gåsetegn skal gjøre på julaften? Og da kommer det store spørsmålet. Kan du elske deg selv uten å se på resultatene du gir, Belinda? Den er vanskelig, Isabel. Her er det en dyp kjærlighet man må... Det er en dyp kjærlighet, fordi... Vi som sagt, vi er så vant til å plassere verdien vår i det vi gjør, ikke det faktum at vi som mennesker er gode nok. Så hvis vi kan akseptere at jeg er god nok sånn som jeg er, og den måten jeg feirer jul på, det er riktig for meg. Bak hvilket som helst hus i Norge, så er det problemer. Jeg kan gå inn i hvilket som helst, altså send meg til Lofoten, send meg til Finnmark, send meg til Kristiansand, Stavanger, Bergen, Trondheim, eller hvilket som helst annen by. Jeg kan gå inn i et hus, og jeg kan garantere at den familien jeg går inn til, kjenner på et eller annet ubehagelig. Det er sånn vi mennesker er. Men å tenke at når desember kommer, at problemene vi står i de 11 andre månedene i året er borte, det er en klassisk og ren fornektelse. Jeg bryr meg ikke om hvor mye julepynt du henger på et tre, eller hvor mange nissedokker du har plassert rundt i huset. Nissene fjerner ikke problemene dine. De vil alltid være der. Så det er noe med det at, ok, familien min er familien min. Det finnes ingen A4-familie der ute. De kan tro det, og vi kan tenke at vi er en A4-familie, men alle har vi våre utfordringer, alle har vi vår reise, både som oss selv og med familie. Og så er det jo, som jeg refererer til ofte, det, veldig mye handler jo om perspektiv. Og nå har jo jeg brukt 1 år effektivt på å grue meg til jul, 1 år effektivt på å prøve å komme meg under jul, og 1 år effektivt på å prøve på å kun se alt det som jeg har problemer med jula.
Jeg har brukt cirka 2,5 minutt på å finne ut av hvordan jeg kan gjøre dette her til en veldig hyggelig tid for meg og de jeg glad i. Så hadde jeg hatt litt mer vett, så hadde jo jeg begynt i fjor med hva skal til for at jeg kan skape en jul som jeg vil trives i. For jeg vet veldig godt at når jeg trives, så trives mine to hunder, mine to bonusbarn og min mann uansett. De husker ikke julepynten fra i fjor, de husker minnene som vi satte sammen. De husker den varme kakaoen og dyna i sofaen og pyjama så langt på dag. De husker ikke julepynten. Dessverre så gjør de faktisk ikke det. Jeg kjøpte en julekule første jula jeg hadde med dem. Og den julekula i gull, den viste jeg til mitt bonusbarn som da var 10 år. Og så sa jeg, vet du hva, denne julekula, den skal vi sette frem hver jul. Og når du blir 40 år, og kanskje har dine egne barn som begynner å bli på din alder, kanskje, så skal du få lov til å ta frem den, og så skal du fortelle at den har vært i jula di nesten så lenge du kan huske. Sant? Jeg var helt sånn teary-eyed, og hun var litt sånn, ok, fett liksom. Og så hadde vi et par år etterpå, så hadde jeg min niese på besøk, og så ville de utveksle gave. Min niese er veldig sånn, jeg skal gi deg noe, så skal du få noe tilbake. Så hun da tog ut alle hårstrikkene, hun hadde i hår og skulle gi til min bonusdatter. Og før de skulle dra, før min niese skulle dra fra oss, så pakket hun sammen alle tingene. Sant? De hadde jo hatt denne byttehandelen. Så ser jeg at hun pakker ned julekula. Julekula med alle minnene fra jula i hele livet. Så sier jeg til min niese bare, hva er det for noe? Julekula, jeg fikk han av min bonusdatter da. Jeg bare, men du kan jo ikke, hæ? Nei, dette er jo livets minne. Så gikk han ned til min bonusdatter, så sier jeg, har du gitt bort julekuler med stor J? Dette er jo jula for oss. Og kikket på meg, hun bare, hæ? Er det det? Altså, kunne ikke. Nå har jo jeg prøvd å gi henne et minne som hun ikke har fått i det hele tatt. Og nå hver jul så lærer jeg ta bort en julekula. Bare, husker du denne her? Og hun er litt sånn, ja, sikkert det. Altså, det betyr så lite, men hun husker hver eneste gang vi har satt opp et sent og sett film. Hun husker hver eneste gang vi har gått tur i snøen. Hun husker hver eneste gang vi har spilt spill. Men hun husker ikke de andre tingene. Sant? Så her kommer jo igjen triksene og tipsene vi kom med i sesong 1, i episode 1, oppløftende spørsmål. Hva kan jeg gjøre for at julen kan bli bra for meg? Hva kan jeg gi meg selv under julen, hvor jeg kan kjenne på at her kan jeg skape en hyggelig tid for meg selv? Hva trenger jeg for å ha det bra her og nå? Hvilke ting ønsker jeg å prioritere? Jeg stilte meg selv det spørsmålet da vi snakket litt om dette her for noen dager siden, og jeg har jo da bestemt meg for at en av de tingene som kan senke mine skuldre, det er da at jeg da dropper julepynt så lenge jeg har lyst til å droppe julepynt. Og dersom jeg plutselig føler for at nå vil jeg ta opp en ting eller to, så skal jeg gjøre det når jeg føler for, ikke når Instagram sier at jeg må, ikke når jeg skal få familie over og de forventer at det skal se pent ut, ikke når samfunnet forventer at det skal være på plass. Kun hvis det kommer fra mitt hjerte og mitt hjerte alene. Jeg er vokst opp med en mor som helst skulle hatt julepynten inne så lenge, eller så kort som overhodet mulig. Så ja. Lille julaften har pyntet vi huset til jul. Ja, det er psykopatiske trekk, Isabel. Og da var det sånn... Jeg har en samtale med sys. Men det var så magisk, fordi da jeg var liten, så fikk jeg lov til å... Gikk jeg opp på rommet med min søster, og så pyntet de juletreet og alt sammen nede. Så når jeg kom ned på julaften, så var det full julestemning. Den julestemningen var inne i sånn cirka en uke. Sånn vi bikket 1. januar, 2. januar, da var alt sammen ned. Vet du hva, det sa meg noe av det hyggeligste jeg har hørt. For det var, og det var en intens periode med julepynt, perfekt. Men for noen så ønsker du å ha en jul i midten av november. Andre 1. desember, noen ønsker å julepynten helt til påske. Hva som passer deg, det passer deg. Jeg mener at hvis du ønsker å ta opp julemynten, lille julaften, ta den ned i romhjulen, helt ok.
har jo vært den som tar opp julepynten 1. desember for å ha den før jula, og så har jeg fjernet hele julepynten 1. juledag. Det er jo da egentlig jula starter. Ja. 25. desember. Ja. Så jeg tenker at, altså, finn det som er rett for deg. Det handler om at det å tørre å stole på magefølelsen, stole på sin indre stemme, og den personen du er på vei til å bli, det er jo den personen du skal høre på. Mm. Hva alle andre mener, hva alle andre gjør, det er alle andre sin sak. Mm. Becoming handler først og fremst om deg, hvem du ønsker å være. Og hvis vi velger, og det er et valg, å bli legge oss inn i samfunnets forventning, press på hvordan julen skal være, eller hvordan julen bør være, da går vi veldig fort inn i offermentaliteten. Det ikke min feil, folk forventer det. Hadde det vært opp til meg, så hadde jeg gjort ditt. Stakkars meg som er nødt til å gjøre dette her, fordi alle andre sier at jeg må. Mm. Mens offermentalitet, da fraskriver du alt ansvaret over på alle andre. Og du har ikke noe kraft igjen i deg som person. Becoming handler jo i seg selv om å ta tilbake kraften du har som menneske. Mm. Det å tørre å ta valg basert på hva du faktisk ønsker. Ja, hvis du har små barn, så ta hensyn selvfølgelig til de hvis det er noe som føles rett for deg. Hvis du har andre mennesker du ønsker å ta hensyn til, gjør det. Men da er det et valg du tar. Det å tørre å ta eierskap til valgene man selv tar, det tenker jeg er viktig. For da er det ikke noen, det er ikke et press som blir lagt på deg, det er ikke en retningslinje som blir gitt deg. Det er noe du selv har valgt å gjøre. Og som Marissa Pear har lært meg, og som jeg har lært deg, Belinda, og våre kjære lyttere, er at ordet «jeg velger» er det magiske ordet som skaper endring. Så det å si at «jeg velger å ta inn julepynten når jeg vil», er et valg du tar. Mm. Når du sier «jeg velger å bake ett slag til jul», ikke 7. Det er et valg jeg tar. Mm. Eller som jeg gjør, jeg velger å kjøpe de ferdig. Ja. Eller jeg velger å motta kaker fra alle andre. Jeg velger at alle som er glad i meg, lager kake til meg. Ja, åpen på å spise. Så da er jo valget, da er det du som velger. For min opplevelse er at hvis folk forteller meg hva jeg skal gjøre, så blir jeg sittende på bakbenen og bare ikke søren. Jeg har ikke tenkt å gjøre det du forteller meg. Jeg har ikke tenkt å prøve å gjøre noe som helst for å passe inn i din lille boks. Jeg gjør Isabel, og hvis du sier går til venstre, da går jeg veldig fint til høyre, og vi snakkes aldri igjen. Ha det bra. De av dere som kjenner til Human Design vil kanskje skjønne at Isabel har en death gate. Jeg har ikke en, jeg har to. Du har to? Jeg har en. Så jeg har den, jeg ikke forteller meg hva jeg skal gjøre, det skal jeg være. Ja, ja. Jeg har to, så det har jeg ikke tenkt på det. Ja. Men hvis jeg selv kan ta valget om hva som er rett for meg, og noe av det jeg har implementert og kommer til å implementere i julen, er at jeg kommer til å fortsette med min egen utvikling. Fortsette med de gode rutinene jeg startet opp før desember kom. Desember er ikke et frimut eller pause fra det livet jeg ønsker å leve om 3 år. Det er ikke sånn at du kan legge inn liksom, jobben 11 måneder i året, og så bare kruse igjennom den 12. Jeg kommer til å implementere de tingene som er viktige for meg gjennom hele desember. Uavhengig av, de blir tilpasset selvfølgelig, men uavhengig av hvilken dag det er. Og så slo det meg her, for jeg tenkte på det, rundt egen familie og offermentalitet, er at i familiemiddager, med liksom den store familien min, så kan jeg ofte tenke at jeg er familien sorte får. Der sitter Isabel Englert, og er familien sorte får. Hun er hun som gjør ting annerledes, ikke sant? Passer ikke inn. Og så begynte jeg å tenke, og så slo det meg, men vent litt. Hvis jeg spør alle mennesker rundt det bordet her, så kan jeg garantere deg at alle sammen kjenner at de er familien sorte får, uavhengig av hva jeg kjenner på. Fordi julen, den bringer frem de sårene vi går og bærer. Mm. Det er vel en som sitter rundt bordet og tenker at jeg
er familien sorte for fordi. Ikke sant? Jeg er familien sorte for fordi. Og plutselig så er det jo 12 sorte for rundt bordet. Og da det er jo tanken, da er det det hvite for da, som er utenfor. Så det er liksom det at det å begynne å se ting i perspektiv, og tenke at ok, julen er faktisk det du gjør selv. Mm. Det er ikke det alle andre sier du skal gjøre, det er det hva du velger å gjøre ut av det for egen hånd. Så, ok, jeg begynner å komme mer inn i denne her. Det handler egentlig om selvsikkerhet. Det handler om å tørre å være ærlig med seg selv, om seg selv. Det handler om å akseptere det faktum at andre kanskje er imot det du ønsker å gjøre, men å faktisk være tro mot deg selv, og være stødig med deg selv, være den klippen som du selv trenger. Men, jeg tror kanskje det var første eller andre episoden av Becoming sesong 1, så refererte vi til hovedunnskyldningen til at man ikke gjør noe man skal gjøre. Jeg har innsett at min hovedunnskyldning til hvorfor jeg ikke skal ha en fin jul, fordi min pappa døde. Og min pappa var... Det er 5 år siden nå, og det føles til tide som om det var i går. Jeg synes det helt merkelig fortsatt at jeg ikke kan ta opp telefonen og ringe han. Jeg setter meg i bilen så ringer jeg opp til folk. Jeg kan sette meg i bilen og være sånn, jeg skal bare ringe. Nei, det kan jeg ikke. Det er 5 år. Jeg tror fortsatt at jeg kan ringe han. Men pappa var veldig, veldig jul. Han hadde juleslips. De styggeste juleslipsene du kan tenke deg. Det var julepanfløyte. Han sto på kjøkkenet dilla dulla. Han var så charmerende. Han var så veldig, han var en veldig romantisk kar. Så han, du vet disse Instagram reels som sier you got to start romanticizing your life. Sant? Han romanticized his life. Han skapte stemning. Og det å åpne døra der til jul og se hans ansikt, det var bare verdens fineste følelse. Så da jeg plutselig ikke kunne gjøre det mer, så tenkte jeg bare, det som var så synd var at han rev med seg alt det andre. Plutselig så hadde jeg glemt hvor fantastisk jul jeg har hos mamma. Mine foreldre er jo skilt. Plutselig hadde jeg glemt hvor fantastisk jul jeg pleide å skape hjemme i førjula. Jeg hadde glemt hvor fantastisk jul jeg har feirt med mine søstre. Jeg har jo ikke feirt hver eneste jul med pappa. Jeg har jo vært hos min søster, jeg har vært hos mamma, jeg har vært overalt. Men det var sånn en altoppslukende sorg som jeg tenkte hele tiden at ok, med første året den er grei, den blir heftig, men år nummer 2 blir det sikkert bedre, men så ble det aldri bedre. Og så har jeg nå, som jeg har snakket så mye om, offermentalitet og unnskyldninger man bruker for å ikke kunne gjøre ditten eller føle ditten, at min hovedunnskyldning for at jeg ikke kan feire jul er jo fordi pappa ikke er i livet. Og det er jo helt dust. Ingenting jeg vet ikke hvordan jeg skal fikse akkurat det. Det er ingenting som er dust. Sorg i seg selv er en følelse som er kjempevanskelig å jobbe med, fordi det ligger flere ting inn i sorg. Sorg består jo av maktløshet. Det består av et tap, altså et knust hjerte, og så består det av lengsel. Og det kan være lengsel etter det som var. Det kan være lengsel etter det som skal skje, eller kunne ha skjedd. Og når den lengselen kommer og du ikke kan mer, så blir det som at det forsterker minnet i seg selv. For du har ikke lenger muligheten å skape nye minner eller øyeblikk med Jan Åge. Du har bare de minnene du hadde. Og så er det så rart når jeg skaper nye. Jeg har en ektemann, 2 bonusbarn, 2 hunder, et nytt hus. Jeg har faren meg kjøpt meg Volvo. Sant? Først så kjøpte vi Tesla, som var pappas drømmebil, og så bytte vi ut Tesla med Volvo. Altså, pappa kunne jo ikke blitt mer stolt enn at jeg gikk for en Volvo. Og så er det når jeg skaper god stemning hjemme, og det er dette her som er så vilt, at jo finere og hyggeligere vi har det hjemme, jo større blir savnet og sorg etter min far. Fordi at han fikk ikke opplevd noe av dette her. Han fikk ikke se meg.
har det så bra, og det har gjort at jeg heller vil unngå å skape de vanvittig hyggelige øyeblikkene hjemme, for å unngå å måtte se meg rundt og sørge over at pappa aldri fikk sett dette, hvis det gir noe mening. Det gir veldig mening, for det jo lengsel etter minner som kunne ha skjedd. Mm. Det jo lengselen din som snakker, og jeg tenker at en lengsel, uavhengig av hvor lenge siden det vært at han døde, så vil det være der, fordi etter at Jan-Åge døde, som faren din, så hadde du et skifte i eget liv. Mm. Og det var noe han aldri fikk ta del i. Og ønsket ditt om at han skal være der, vil jo fortsatt være til stede, uavhengig om han er død eller ikke. Så mitt beste råd til deg at når den følelsen kommer, ikke dytt den unna. For det jo faktisk din kjærlighet til han, som sier at jeg skulle så ønske at du var her. Jeg skulle så sinnssykt ønske at du fikk ta del i det jeg har skapt, og sett det jeg har skapt. Det en utrolig fin kjærlighet, vond, ubehagelig, absolutt, for la oss være ærlig, dette ubehagelig. Men det en, i seg selv, så det en kjærlighetserklæring du har til faren din. Du hadde vært en naturlig del at du var her sammen med meg. Ja. Så hva gjør jeg? Du står i det. Hæ? Ingenting annet jeg kan gjøre. Bare skru det av. Jo mer du prøver å skyve det unna, og det uavhengig av hvilken følelse som ligger rundt i julen, uavhengig av hvilken følelse du forsøker å dytte unna, så vil du, som vi sa i Becoming-episoden, du kan ikke selektivt nummer følelser. Og jo mer du prøver å dytte sorgen og lengselen etter Jan-Åge, jo sterkere blir den. Så det jeg tenker jo at et tips vil være det at ok, så står du der, og så på julaften, du kjenner lengselen etter Jan-Åge, jeg skulle ønske du var her. Og så lar du deg bli fullt av tårer, og du gråter, og det helt greit. Ikke noe galt, ubehagelig, ja. Neste gang det skjer, så det kanskje mindre ubehag, mer kjærlighet. Hvor du til slutt vil sitte, for da får kroppen din lov til å føle på det den trenger å føle på. Men det du har gjort, du har sagt at jeg skal ikke kjenne på savnet av Jan-Åge i løpet av jul. Jeg skal boykotte jul, for da slipper jeg å kjenne på sorgen. Yep. Jeg skal ikke skape noe hygge hjemme, for da slipper jeg å kjenne på sorgen. Så du prøver å løpe fra sorgen, og så sier sorgen til deg at Belinda, du kan gjerne løpe fort og langt. Jeg kommer til å ta det igjen uansett. Ja, og dessverre så løper jo jeg hverken fort eller langt, så... Jeg er litt mer sånn som vi på Sørlandet kaller labbing. Jeg labber. Det liksom en sånn rolig, koselig gange. Ja, og hvis du labber da, ikke sant, av gårde, ja. Og så stopper du opp for du skal hente inn pusten din, ikke sant, eller hvis du prøver å løpe fort, så stopper du for å hente pusten, sorgen kommer da i rakettfart bakfra. Og da blir det overveldende vondt. Jeg forsøker ikke å si at det ikke ubehagelig, fordi det det. Å kjenne på en følelse du prøver å unngå ubehagelig. Å kjenne på endring i livet, uavhengig om det tap av, eller det å miste foreldre, miste nære familievenner, miste barn, eller at foreldrene skiller seg, at ting skjer i hjemmet i seg selv, det en endring, og noen endringer gjør vondt. Men hvis vi mennesker kan akseptere at det gjør vondt, og det greit, så vet du like godt som at hvis den følelsen vil komme gjennom deg, så det kjipt en time, ja. Men etter det, så det som noe slipper det. Ja, det er jo det. Jeg hadde en super breakdown her forleden da. Kom på en julesang i bilen, og jeg spilte dagen etterpå, så var jeg og besøkte Kristin, og så skulle jeg vise henne, vi skulle vise hverandre trist i julesang, jeg vet da, søren her, hvorfor. Og vi satt og gråt i bilen, og ja, jeg vet ikke hva vi drev med. Men så skulle jeg vise henne min trist i julesang, og hun bare
det du snakker om? Dette jo en kjempehyggelig sang. Dette jo en gosselåt. Og da jeg hørte den gjennom hennes øye, så var det jo faktisk en gosselåt. Det var en superhyggelig sang. Men akkurat den sangen er brakt fram et eller annet minne fra meg. Jeg tror han spilles i Home Alone, og jeg har sett masse Home Alone hjemme, familien, i oppveksten, og bla bla bla, sant? Trigger et eller annet. Og jeg parkerte bilen ut forbi huset mitt, og så kikket jeg opp på huset, og så var det bare sånn denne full front breakdown. Nå skal du bare gråte, sånn, du gråter med skuldrene, sant? Du liksom hele det. Jeg gråt i sikkert 45 minutter, mens jeg husker på det du har sagt hele tiden. Stå i følelsen, stå i følelsen, stå i følelsen. Og jeg bare, boo fucking who. Livet er forferdelig, stakkars meg. Men etterpå, så var det jo relief. I stedet for at jeg bare svelgte det unna, prøvde å legge lokk på, og distrahere meg selv, som jeg vanligvis har gjort da. Julen er jo full av triggere. Ja, hvorfor er julen så vanvittig følsom? Julen er følsom fordi det er en tid, som sagt, hvor det er mye forventninger på at ting skal være perfekt, og perfeksjonisme i seg selv er jo den beste reisen til rett inn i skamfølelsen. Og skamfølelsen er jo den destruktive følelsen som du vet, jeg ikke er god nok, som angriper din verdi som menneske. Og da kommer på en måte, alt som du har prøvd å legge bort utenfor familien, for familien er nærmeste familie, og familie i seg selv er jo de vi liksom har plukket opp, ikke liksom, det er de vi har plukket opp mange av våre ting fra. Og når du begynner på din personlige reise, og blir klar over disse uvanene dine, de begrensende tankene dine, så kan du tenke at det er ikke mine, det er pappa, eller det er ikke mine, det er mamma, ikke sant? Og så blir det, kommer det for nært. Og da kommer gamle følelser laget i kroppen, også kalt minner, opp, hvor du kan kjenne på at den julen du hadde som 10, hvor du ikke fikk den gaven du ønsket, men du fikk den der stusselige sokken, eller ribbe, hjemmestrikte genseren, ikke sant? Hvor du egentlig ønsket en fresh, ny Lindeberg-genser, hashtag kondomskolen, så kommer disse følelsene opp igjen. For de er ikke fordøyd og prosessert. Så det er som at du går inn i et minefelt, kan det oppleves som, med familie, og så er det det at hvis du skal prøve å gå inn i det minefeltet uten å tråkke på mine, så må du så stille holde pusten hele julen. Hvis du kan gå inn i det minefeltet og tenke, det kommer til å smelle, det er greit. Spørsmålet er ikke om det smeller, det er når. Så hva kan jeg gjøre, og hvilke verktøy kan jeg ta meg inn, så når det smeller, så kan jeg ha det best mulig. Tenker du da også på liksom, i familiedynamikk og i store selskaper og møter masse folk? Og, for der er det jo ofte at det smeller. Det kan jo veldig ofte oppstå veldig mye både sjalusi og krangling og bare masse denne små piss. Jeg tenker på absolutt alt. Ja, takk alt det du sier deg. Store okay. Familieselskap, juleselskap, julebord med jobben, første juledag, Instagram, sammenligning, sjalusi, misunnelse, frykt, følelse ikke vært sett og hørt, offermentalitet, stress på jobb, ikke sant? Plutselig skal du slappe av, får det ikke til. Og så den store overordnede paraplyen som ligger over alt dette her, som da er skam. Mm. Jeg føler at det er den som hele tiden gjengår. Man skammer seg for at man ikke har brukt nok tid med familien, man skammer seg for at man ikke har pyntet nok, man skammer seg for at man ikke har handlet inn alle julegavene, man skammer seg for at man ikke er til stede nok, man skammer seg for at man har spist mye sukker, man skammer seg for at man ikke tør å spise sukker. Altså, det er jo bare skam. Jeg føler folk står med sånn en shotgun når du er, ikke shotgun, men sånn en paintball. Er det ikke det det heter? Jo. Heter det paintball? Jeg heter ikke paintball. Heter det paintgun? Paintball. Du står i hvert fall med en paintball, eller enda bedre. Husker du Elon Musk? Han prøvde å selge noe som han kalte for flamethrower. Men så fikk han ikke godkjent. Han hadde ikke lov til å kalle det for en flamethrower. Så han endret produktnavnet sitt til Not a Flamethrower.
Men i hvert fall, jeg ser for meg at man står og liksom aner fred og ingen fare og forsiktig liksom prøver å stå på gutt og sove rommet sitt og gire på dagen, og så er det bare paint guns, eller paintballs, eller flamethrowers, eller not flamethrowers, som bare skam, alle retninger, all skam du kan føle på i hele livet, det samler opp, det skal du føle på nå. Uansett hvilken retning du prøver å snu deg, du ikke god nok. Sånn føles jula, litt for meg også. Ja, det kan jeg kjenne meg veldig godt enig. Ja. Veldig godt enig. Det som du sier, det skam over å spise for mye ribbefett, det skam over å spise for lite ribbefett, det skam over å ønske å trene i julen, det skam over å sitte inne hele dagen i julen. Det skam hvis ikke du bruker nok penger på julegaver, det skam hvis du bruker for mye penger på julegaver. Altså, det et minefelt på hva som rett og galt, rett og galt. Og her, det skam hvis du har tjent lite penger, det skam hvis du har tjent for mye penger. Det skam hvis du offentlig. Jeg har jo vært rundt og skammet meg litt i min familie for at jeg lever så offentlig. Litt sånn her, hvem du tror du som sitter og deiger deg på Instagram hver dag? Og så har jeg hørt fra andre i familien at de skammer seg for at de ikke på Instagram. Så det sånn her, liksom, uansett hvor du spør og vender, skam. Det derfor familiedynamikk. Sånn, hvem det du i familien? Den kommer veldig godt frem i julen. Folk, du spiller din rolle, og så kan det hende at den rollen du har spilt som lillesøster, storesøster, hun vellykte, hun ikke vellykte, det sorte fåret, det hvite fåret, altså, det pick and choose da, hvor du kjenner på at nå skal alle disse menneskene her inn under samme rom, inn under samme tak, og på en måte det den sangen som var små, som sa ta min ring og la den vandre, jeg opplever at det sånn, ta min skam og la den vandre, fra den ene til den andre. I love it. Ta min skam og la den vandre, fra den ene til den andre. Skammen slutt. Den det sier man skammer jeg, rett og slett, skammen hos deg. Ikke sånn? Så, nice. Så det er jo bare en sånn kollektiv skamfølelse, og så vi så gode på å gi følelser, ikke klare å håndtere selv over på andre mennesker. Det som om hvis du ser for at du en vask med en propp, hvis den vasken på vei til å renne over, hva det vi gjør i julen? Vi gir til alle andre. Åja, jeg full, nå kan du ta litt Belinda. Vær så god. Belinda full, da kan Venke ta litt med mamma til Belinda, ikke sant? Og sånn går det. Men det ingen som setter seg ned og sier, hvor proppen egentlig? Har noen tenkt på å ta ut proppen? Og den eneste som ansvarlig for at proppen skal ut i julen, det deg. Og hvis du tror at du kan mestre julen glimrende 10 av 10 første julen gjør dette her, så kan jeg fortelle deg at det skjer ikke. Det handler ikke om å prøve å unngå å gjøre det, for da prøver du å perfeksjonisme det å ikke føle skam i julen, som også igjen en skam, bare en sniker hvor jeg gjør skam på. Så det bare hvis man kan akseptere at nå vi i desember, det jul, jeg synes det vanskelig. Det helt greit. Jeg tar hver dag som den kommer. Jeg kjenner på de forventningene jeg kjenner på, og så stiller jeg meg selv spørsmålet, hvem ønsker jeg være i julen? Hvem ønsker jeg å gi til julen? Og hva ønsker jeg å motta i julen? Og da kan du være ærlig med deg selv, om deg selv. Jeg synes det som meg og deg ønsket da vi startet denne podcasten, var jo at vi ville bryte ned tabuet og få frem litt mer sånn hverdagssnakk om de temaene som gjerne ikke snakkes så veldig mye om. Så jeg håper nå kanskje i den tiden vi går fremover nå, at kanskje meg så vel kan hjelpe deg som lytter litt til å bare, kanskje bare si høyt at vet du hva, jeg kjenner at jeg skammer meg for dette her, eller dette vanskelig for meg, eller jeg kjenner ikke på sjalusi på grunn av dette her, eller dette her, eller dette her, og at vi rett og slett kan lage litt mer åpenhet. Jeg skal i hvert fall være åpen om at jeg synes jula litt kjip. Jeg skal stå stødig i mine egne valg om å ikke gå all out i år. Og hvis jeg plutselig våkner opp en dag og vil gå all out, så skal jeg søre meg gjøre det også, for dette, I do whatever the fuck I want. Husker Alicia Keys, hun hadde en svær greie for en stund siden hvor hun var på nye CD-coveret sitt. Hette det CD? Nei, i 2021. Det heter album cover. Ikke CD-cover. Hun gjorde et album cover usminket. Så gjorde hun et intervju hvor hun sa at hun var ferdig med å sminke seg. Og ikke lenge etterpå så sminket hun seg og ble tatt i å ta på lepsift et eller annet. Så var det noen som sa til hun bare, unnskyld meg, skulle ikke du
være sminkefri, var ikke det hele den greie. Så sa hun bare, excuse me, I do whatever the fuck I want. Og den likte veldig, veldig godt. Så jeg skal gjøre whatever the fuck I want. Jeg håper at du som lytter på, gjør hva enn det som riktig for deg. Og så håper jeg at du kanskje føler deg bitte litt mindre alene. Og jula er ikke skapt for å være perfekt. Og julestemning kommer faktisk ikke av et hverken et juletre eller den nye fancy julepynten. Den kommer fra indre ro, avslappethet, tilstedeværelse med de som du er glad i, og bare det å kunne senke skuldrene litt. Så i år, min intensjon for jula, det er faktisk å senke skuldrene, og bli mer kjent med meg selv, og være ærlig med meg selv, og om meg selv. Og det, hvis du kjenner på at det er noen spesielle temaer du kjenner på er vanskelig julen, så anbefaler jeg deg å gå inn tilbake til sesong 1, og gå gjennom de spesifikke episodene hvor du kjenner at dette er tema jeg kjenner mye på julen. Bare sånn for å ha det i bakhodet, minne deg selv på, vær en god venn for deg selv i julen. Og hvis du har lyst til å få noen sånn inputs av gode ting gjennom jula, så kan du følge oss på Instagram. Vi har da en Instagram som heter @becomingthepodcast, og har du lyst til å, som Isabel sier, å gå tilbake på gamle episoder, kan du enten lytte til de der du lytte til podcast her og nå, eller så har du muligheten til å se oss på YouTube. Der finner du oss på Becoming med Belinda og Isabel. Så husk at Becoming er din prosess og din prosess alene. Det er ikke familien sin, det er ikke samfunnet sin, det er deg og deg alene. Og nå ønsker vi at du skal gå ut og lage deg selv en god dag. Og hvis ikke du har mulighet til å lage deg en god dag, så er det full forståelse for deg. Men pass i hvert fall på at du ikke går rundt og ødelegger noen andre sin. Takk for at du lyttet. Ha det!